leve av. Faen altså. Ja, ja. Ja, ja. Se her. Da er Kjell Kjellen Bygseth på sin årlige pensjonisttur til Oslo bygda. I dag har jeg hatt med meg 60 pensjonister på Frognerbadet. Der er de lei ut i og padla i 5-6 timer. Jeg sa det til disse damene, pensjonistdamene med blått hår, at ligger dere lenger ute i denne her klorsupa nå, så er det lutafisk hele gjengen. Så jeg drar dere på land, sier. Så nå har jeg plassert deg ned i bussen. Som en dreven bussjåfør, så har jeg tjena lady. Det gjelder både karer og kvinnfolk, altså. Jeg skal fucken ikke ha fulle bussen min med saus og piss og styr nedi seta. Der er det å trive på seg til en lady med samme du går inn i bussen. Sånn, ja. Der, ser du? Sånn, så må du få jobbe litt. Og altså, en pisser ikke engang han litt der i ett kjør. Og så kjører vi litt og litt og litt og litt og litt. Dette her kan være et lite tips. Det er til disse her som driver og skal lage trikker og styr og stell i Oslo bygda med. Skal du sende folk på trikk ned i disse tunnelene, så blir de sittende faste der nede. Hvor i faen skal jeg gå på nå, da? Se, dette her blir meget oppegående det nå. Så får du litt på stuss i der. Sånn, 1,5 liter. Ja, dette her er helt fenomenalt. Så det som jeg egentlig ser utifra dette her nå, at jeg kunne faktisk peist på 2 liter. Så da har jeg nøyaktig, ja, da har jeg nøyaktig en god 1,5-2 opp i 3 timer til, før disse her må skiftes på. Og da ser du jækla godt, far. Ser du det omtrent som vår klippfiskside? Ser du? Da er vi altså her oppe på Karl Johan. Nå ser du valgboden i hjørnet her. Nå vil jeg gå min tur, sjekke valgflesket, se om det er et eller annet jeg deler ut, så jeg kan få et eller annet. For nå er jeg så svolte jeg kunne etter ræva til en døde flodhest, altså. Så nå er det oppe i hjørnet og se hva disse ulike partier har å by på. Kom an! La opp! Se nå, Fabioso, hvor fin han er. Ja, men han har ikke like fin bart som deg. Nei, han har ikke det. Han skulle hatt seg bart. Hatt seg sånn snårbrems. Han er omtrent sånn som julepynt. Han har rotert fram en gang i året, altså. Men det er jaggu det nok, spør du meg, altså. Ja, ja. SV, det er litt sånn tog og trikk og styr og stelle. Det er mye tog og trikk. Ja, men trikk er helt ut. Ja, det er fullstendig ut med trikk. Ja, ikke i Oslo. Ja, hvor du skal ha trikk på Sunnmøre, oppe i fjellsiden? Nei, men vi snakker om Oslo. Ja, men alt dreier ikke seg om Oslo. Nei, men her er det kommunevalg. Er det det? Ja, ja, valg meg her og valg meg der. Vet, altså, østlendinger har floget, og du får toppene med blunkis. Det er noe av det verste du kan få. Vel, vel. Nå begynner du... Nå, hårde heite klokka begynner... Nei, faen, har jeg glemt pensjonisterne og tjener lady? De sitter stoppende fulle. Nei, faen, altså.